Adapsjon fra dikt til tegneserie. Jeg skal gjøre en kort gjennomgang av diktet Jeg ser av Sigbjørn Obstfelder og sammenligne det med tegneserien Jeg ser av Steffen Kverneland. Jeg vil først se på diktet, og så se hvordan Kverneland har klart å lage en tegneserie ut av det. Her er diktet fra side 386 i læreboka Griptexten. Jeg ser. Jeg ser på den hvite himmel. Jeg ser på de gråblå skyer. Jeg ser på den blodige sol. Dette er altså verden. Dette er altså klodens hjem. En regndroppe. Jeg ser på de høye huset. Jeg ser på de tusen vinduer. Jeg ser på det fjerne kirketårn. Dette er altså jorden. Dette er altså menneskens hjem. De gråblå skyer samler seg. Solen blir borte. Jeg ser på de velkledde herrer. Jeg ser på de smilende damer. Jeg ser på de lutende heste. Hvor de gråblå skyer blir tunge. Jeg ser, jeg ser. Jeg er visst kommet på en feil klode. Her er så underlig. Diktet handler om en jeg-person som skildrer alt han ser. Han betrakter det som er rundt seg, fra himmelen ned til bygninger og til slutt menneskene. Jeg tar ett og ett bilde fra tegneserien om gangen, for å se hva Kverneland har fått med seg fra diktet til Obstfelder. Først skal vi se hele tegnet samlet. Diktet er det samme. Strofer og vers har samme inndeling. Diktets jeg er en karikatur av forfatteren, og forholdet mellom tegning og verbaltekst er en konkret gjengivelse av motivet i diktet. Så kommer først bilde 1. Her har Kverneland tegnet den blodige solen øverst i midten. Vi ser Obstfelder til venstre som ser opp, og Obstfelder til høyre som ser ned. I dråpen er han tegnet som fanget og fortvilt inni. Øverst kan vi også se at Kverneland har gjort et nummer av det at det er 100 år mellom diktet ble skrevet og han laget tegneserien. Han har også skrevet forbokstavene, og etternavnet så blir så likt som mulig. På bilde nummer 2. Her er alt avbildet. Bygningen er med, alle vinduene og kirketårnet bakste bildet. Man kan si at bildet forankrer innholdet i denne strofen. Jeg er plassert midt i, nederst. Han ser liten ut og har fortsatt de store øynene. Bilde nummer 3. Her er bildet en konkret tolkning av strofen. Man ser solen bak skyene, og det er egentlig det eneste Kverneland har tegnet på denne ruten. På bilde nummer 4. Her er maleriet Aften på Karl Johan brukt. Komposisjonen er veldig lik, og den karikerte Obstfelder er tegnet inn som en av karakterene i maleriet. Damene og herrene er tegnet som i Munchs maleri. Han ser også skrevet efter en Munch på høyre side av bildet. Den ensomme lenger bak i bildet er også tegnet. Kverneland også tegnet med en hest, noe Munch ikke har med i sitt bilde. Som vi kan se, er personer i originalbildet mer anonyme, mens Kverneland har tegnet og lagt litt mer personlighet og uttrykk i ansiktet til personen på gaten. Obstfelder har fortsatt de trill runde øynene som stirrer, og det ser ut som han stirrer rett på hesten som stirrer tilbake. Til slutt på bilde nummer 5. Her er skyene samlet bak kloden, og nederst ser man Obstfelder som er i en stor runding, og han er selve verden. Hodet blir noen gang kalt planeten, som midt i planeten. Så her har Obstfelder tegnet seg som selve jordkloden. Til slutt, en liten konklusjon. Steffen Kverneland har fått med seg alt fra diktet inn i tegneserien. Han har også gjort det mer komisk, men samtidig gir han diktet mer forståelse, og han viser sin egen tolkning. Og her er min kildeliste.